no one to talk with, all by myself, no one to walk with. I might be on a show, babe. Ain't misbehaving, saving my love. Oh, baby, love you, really, baby, love you. I know it's saying, one I love, through it flirting. You that I'm thinking of, ain't misbehaving, saving my love. Oh, baby, my love for you. Jackie Horner, in no corner, don't go nowhere. And I don't care, all your kisses weren't waiting for me. Daddy, I don't stay out late, don't care to go. I'm home about me and my radio, babe. Ain't misbehaving, saving all my love for you. Thank you.
Thank you.
Foreløpig uforsvarlig å sende letemannskap inn I området rundt Blåbærtinden I Tamokdalen I Troms, der fire mennesker savnet, det sier politiet. De savnede en svensk kvinne og tre finske menn som var på topptur I går. Det har gått skred I området, og skredfaren fremdeles stor, sier stabsjef hos politiet Morten Pettersen. Det betydelig skredfare, faregrad 4 I området. Vi har geologer på tur inn til innsatsstedet for å bistå oss med å vurdere skredfaren der inne. Vi sånn som vi ser det per I dag, alle skredfaglige miljøer enige om at det ikke forsvarlig å sende letemannskaper inn på bakken før vi har fått avklart skredfaren I området. Det henger en stor skabel og fortsatt mye snø I området over skredet, som gjør at det utrygt og uforsvarlig å sette mannskapet inn på bakken før vi har fått sjekket ut området eller mer grundig. Det sa stabsjef hos politiet Troms Morten Pettersen. Påtalemyndigheten I Saudi-Arabia ønsker dødsstraff for minst 5 av de 11 siktede for drapet på Jamal Khashoggi. Det skriver statlige media I Saudi-Arabia etter at de 11 har møtt I retten for første gang. Khashoggi, som sifra seg det siste året på videregående skole og innene på å gi dem yrkesrettet kurs eller førekort. Det sier fungerende direktør Inna Torbjørn Hansen. Hun foreslår Han mener det trengs nye ideer for å gi et tilbud til unge som ikke ønsker å fullføre videregående. Kunne ikke det da vært mulig at en person som har en rett til videregående opplæring kan for eksempel veksle inn ett år av sitt videregående løp til si 100 000 kroner, så det cirka koster å ta bussertifikatet, kunne få tatt det sertifikatet og kommet ut I arbeid. Og 17 år gamle Kjell Inge Selstad på Årstad videregående skole synes forslaget en god idé. Det bare til å kjøre på.
folk jo forskjellige, men folk elsker jo å holde på med det som de liker. For eksempel hvis personen elsker å jobbe med biler, og du setter den personen heller over til å jobbe med går, da vil den personen sitte på hjemme sin kjede seg, og ikke gjøre noe. Det var NRK Dagsnytt I studio Tone Nordahl. Jazzmusikk hele døgnet. Dette NRK Jazz. Thank you.
is you ain't my baby.